Det blir varmt, så det bare å glede seg. Det kan hende jeg klærer meg, hvis det blir for varmt. Ja, det treffer godt på YouTube, det ja, ja, men altså, jeg bryr meg ikke. Så liksom, ja, ja. Jeg jobber jo som aktmodell, det kan vi også snakke om. Jeg driver med aktiv for utriktningslag. Gjør du det? Ja, jeg gjør det, ass. Jeg høsler jo ganske mye. Det er en av mine side hustles. Det er sitat, jeg høsler ganske mye. Det er en av mine side hustles. Ja. Og høsle er hele min hovedhøsle er å høsle. Jeg føler liksom at det er det. Det er mange som har sagt det. Det er sånn øyne. Jeg skjønner ikke hva du gjør. Du gjør så mye, så jeg føler du bare høsler. Hallo podden. Først og fremst, nå er vi i gang med podcasten. Ok, greit. For vi kan ikke holde på sånn som det her. Det var så sykt hyggelig. Hallo podden. Først og fremst så vil jeg si tusen takk til Later Hater, Rimfrost og Black Diamond. Og også takk til Sylskarp Barbershop i Larvik. Dagens gjest er en av de mest spennende influenserne jeg følger om dagen. Kanskje mest fordi det hun gjør er så anti-influenceraktig. Hun er kunstner, TikTok-kjendis, foredragholder, gallerieier, festivalsjef, bipolar, eremitt og har egen badstue i hagen og er aktmodell. Alle disse stikkordene legger grunnlag for en kanskje spennende prat. Velkommen, Øyen. Tusen takk. Da det sånn der maskin som lager sånn lyd. Er det vignettlyden deres, sånn som Norge rundt? Baram, bam, bam, baram, bam, bam. Vi bruker den lyden. Fordi vi har jo nå lært at all musikk går i sirkel, og alle kan stjæle fra hverandre. Ja, ikke sant? Ingen eier noe. Nei. Hvordan er livet? Du, det er hyggelig å komme hit. Jeg er litt sliten, fordi jeg, sånn som vi snakket om i sted, så var jeg på en edru på utrykningslag, hvor jeg kjørte rundt i en russebuss med masse moms, single moms. Nei, noen av de var ikke single da, men noen av de var single også, uansett. Vi holdt på fra klokka 11 til jeg dro hjem klokka 9. Det var slitsomt. Heldigvis da, så er jeg sånn, ja, det er ikke noe som gjaller i ørene, for jeg tror jeg har så dårlig hørsel at det gikk helt fint. Ja, ja. Men det tar på å drive og danse og henge på huk og steke i sola uten å egentlig drikke alkohol. Det er slitsomt det også. Jeg blir sliten av å høre om det. Skulle du ønske at du kunne være russ igjen? Du, egentlig så skulle jeg det, fordi jeg... Ja, skulle du det? Jeg synes russetiden er dritfett. Jeg synes det er skikkelig gøy å feste, og jeg synes det er skikkelig gøy når folk har skikkelig... Ingen hemninger. Ingen hemninger er noe av det beste som mennesker kan finne på å holde på med, da. Og det er det jeg savner med russetiden. Jeg savner egentlig sånn utagerende oppførsel, sånn som for eksempel, nå blir vi alle nakne, og så lager vi verdens lengste kleslenke, og ser om liksom den kan gå over Stangebrua. Jeg er fra Hamar, da. Så... Jeg skjønner. Ja, alle er fra Hamar i dag. Er det sant? Ja. Hamar er jo egentlig Norges navle, da, så... Ja, enig. Er det en sånn gjenganger i livet ditt, at du ser etter ting som er liksom crazy? Nå skal ikke jeg... Ja, jeg kan si det. Jeg hadde en liksom mentalitet... Du rakk ikke å si ferdig at ikke du skulle si det engang. Så begynte jeg likevel. Ja, ja. Jeg har lyst til, altså, man har lyst til å prøve alle ting. Jeg har lyst til å prøve alle ting en gang, egentlig. Jeg synes at livet er så innmari kort til at det ikke skal inneholde masse opplevelser. Og du vet jo ikke om du liker noe før du har prøvd det. Og nå tenker alle på sex, det er jeg helt sikker på, for det er det tankene går i. Men for min del så er det mer sånn, ikke sant, ekstrem sport. Liksom, jeg vet ikke, det er så mange ting man kan finne på da. Som for eksempel å være aktmodell. Det var jo sånn, jeg hadde jo problemer med nakenhet før jeg begynte å jobbe som aktmodell. Og det var egentlig ikke jeg som skulle stå som aktmodell. Det er jo egentlig jeg som hadde utrykningslagene, hvor det skulle komme en aktmodell, og så kom ikke vedkommende. Og så står jeg der da, med et utrykningslag som har blitt lovet at det skal komme en naken person inn, og da var det egentlig bare å kle seg og gjøre jobben selv, fordi som en god sjef, så må jo du steppe inn når de ansatte ikke dukker opp på jobb. Ja, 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 klart det. Så da prøvde jeg det en gang, og så tenkte jeg at det her er jo ikke farlig i det hele tatt, det er jo egentlig bare skikkelig morsomt, og nå er det jeg som står. Så hvis noen bukker aktkurs hos meg, så kan det godt enda at du får se meg naken. Det ligger en link under her nå. Det er litt eksen min, for det er vi som gjør det sammen. Åja, dere bytter på. Vi bytter på. Ja, så når det er kvinner, når det er kvinnelige aktkurs, fordi det er jo, dette er jo da primært for utrykningslag. Ja. For det er jo en aktivitet som vi tilbyr til utrykningslag. Det er jo tegnekurs. Så du lærer å tegne, men du har også et nakent menneske, og det er veldig gøy.
Og hvis det kvinner, så det da Eirik, som også min eksforlovede og bestevenn akkurat nå, som står. Og hvis det menn, så det da jeg som står modell. Og jeg skal si deg en ting, og det finnes ikke noe morsommere i hele verden enn en naken mann. Nei, ja, jeg vet om et par ting, men jeg med på tanken. Det så gøy. Særlig sånn fordi du får sånn kjønnsorgan, som hvis han står på hodet og sånn, vet du, så det skikkelig moro. Jeg kan i hvert fall se for meg av liksom sånn, de kjønna som finnes, så jo cis-mann, det det morsomste. Det det morsomste. Det med på. Sitt på huk og liksom sånn henger ting ned, og det veldig grei. Gøy. Takk for oss. Ok. Hva skal vi snakke om i dag, da? Hvor av alle de her temaene, du gjør jo alt, vi kan ikke snakke om alt. Hva lurer du på? Jeg lurer på... Hvorfor flyttet du ut av byen i et bittelite hus alene i skreven? Åja, det en god historie det. Jeg drev... det sånn øynehistorie. Ok, så det som skjer at jeg har aldri bodd i en dårlig kåk, eller et dårlig sted. Jeg har alltid lagt ut en annonse på Finn, hvor jeg sånn selger meg selv, fordi jeg tenker, jeg verdens beste leietaker. Så det var jo grunnen... Åja, så du finner ikke et sted å bo? Nei, de finner meg. Du sier, jeg har lyst til å bo et sted. Ja, det helt riktig. Kom og ta meg. Ja, rett og slett. Og da ender jeg opp i sånne fantastiske steder. Og det som skjedde var jo at jeg hadde gjort dette her for, det er jo mange siden da, 5 år siden. Og så hadde jeg endt opp i en 160 kvadratmeter kåk på Skillebekk, altså på Frogner, i toppetasjen, som jeg betalte 20 000 for. Hvor jeg drev et kollektiv da, som var ganske, det var veldig morsomt å drive kollektivet. Helt til jeg ble... 30, og fikk samboer og forlovede, og da var det ikke så veldig kult lenger å drive et kollektiv, hvor jeg våkna hver morgen til at han som bodde på naborommet hadde sex med den som han hadde plukket med dagen før. Ja, ja. Som ikke det noe gærent i, men det ble for mye for meg, så jeg og Eirik var sånn, ok, greit, vi må ut på boligmarkedet. Og så det, som sikkert alle vet, helt umulig å kjøpe seg leilighet i Oslo. Det går ikke, med mindre du har noen som hjelper deg hjemmefra, det har ikke jeg. Så det jeg gjorde var at jeg havna litt sånn i NRK og sånn, fordi jeg drev og klagde høylytt da, på sosiale medier om det her. Og så lagde jeg en algoritme som søkte etter boligannonser, og da fritidsboligannonser i 30... Nå skjønner jeg hva du mener, med at det, for allerede nå så vet jeg hva slags menneske du på spørsmålet. Hvordan kjøpte du det huset? Så det sånn at, ja, det her bare, ja, jeg har bare tilbake, for det her jo ikke vanlig på noe som helst måte. Nei, det ikke vanlig på noe som helst måte. Så det som skjer, jeg lagde en algoritme som da går ut på nett, og så leter den etter fritidsboliger i 30 kilometer radius fra Oslo, mellom 1,5 millioner. For det var det vi tenkte at vi hadde råd til. Og så plutselig... Du lagde det her systemet? Jeg lagde det systemet, fordi når jeg jobbet for LS, så måtte jeg lære meg å kode, fordi at jeg løy og sa at jeg kunne bygge hjemmesider. Så jeg måtte lære meg å kode på 3 måneder, fordi at da jeg skulle begynne jobben, så måtte jeg drive med hjemmesider, så da måtte jeg vite hvordan jeg kodet det. Så da kunne jeg det. Det ikke så veldig vanskelig. Du kan lage veldig enkle algoritmer på bare å se på YouTube, egentlig, eller å gå på Code Academy, da. Så den da fant da boligannonser for meg. Så hver morgen så våknet jeg, og så kunne jeg gå gjennom boligannonser. Og plutselig så dukket det opp en annonse som var super weird. Hvor det var, dette finnes ikke lenger, men det het noe sånn Livin, og var en beta-versjon av gratis utgave av Finn, som de drev og testet ut, hvor folk kunne legge ut da gratis boligannonser på. Finnes ikke lenger. Og der var det 3 bilder, sånn skittige bilder. Det ene var en sånn rød stige, og et rødt lite hus, og så sto det for den som liker å nyte skogens ro, that's it. Og du tenkte, den tar jeg. Jeg tenkte, jeg skal på visning. Så jeg fikk tak i numret da, til han som heter Morten, ringte og sa sånn, hei, kan jeg komme på visning? Han bare, ja, du kan komme i morgen egentlig. Og så det jo sånn, Eirik da, som vi er jo ikke sammen lenger, og dette er sikkert mye av grunn til det, fordi da var det sånn, Eirik, nå kom deg bilen liksom. Og så da på dette visningen, jeg har ikke lappen, men jeg eide bil på det tidspunktet, fordi jeg skulle ha bil. Så jeg hadde kjøpt meg en bil, så jeg var sånn, kom deg bilen, nå skal vi kjøre ut. Det er det mest naturlige i verden, at du hadde ikke lappen, men du måtte ha en bil, så du kjøpte en bil. Jeg har hatt 5 biler så langt, jeg førekort. Ja, det er det. Og nå har jeg en buss. Ja. Uffa meg. Men i hvert fall da, så jeg sånn, kom der bilen. Den heter forresten Carsey McCarface. Ja. Veldig kul bil. Ja. Så vi setter oss i Carsey McCarface, og så kjører vi ut i skaven, og Erik sånn, hvor det vi skal? Jeg vet ikke. Og så det sånn helt seriøst i skogkanten utenfor Sigrud.
kommer han som heter Morten da, dritkoselig fyr, han bare sånn, ja, ja nei, jeg har den her hytta, og jeg har ikke liksom bodd her på 6 år da, men jeg må bare kvitte meg med den nå. Og jeg sånn, ok, så den ligger ikke ute på markedet, den ikke en meglerhus, ingenting. Og så kommer jeg ned på den lille stien til meg, og jeg skjønner at det her jeg skal bo. Det jo en helt fantastisk eiendom, for de som har lyst til å se den, så kan de gå på NRK og se på Hvem bor her, for jeg har vært med på første episode i sesong 2. Ja, ja, selvfølgelig. Så hvis du lurer på hvor jeg bor, se på Hvem bor her. Det ligger en link i beskrivelsen. Og da det sånn at eiendommen var helt gjengrodd, men jeg så potensialet, så jeg spurte Morten om jeg kunne kjøpe på takst. Og dette her februar 2020, og han sier ja. Og så var det å få lån i banken og sånne type ting. Det var ganske vanskelig, fordi jeg har betalingsanmerkninger fra at jeg har gått konkurs tidligere med foretaket mitt. Så jeg var i Kultura Sparebank, den eneste etiske banken, hvor du kan snakke med et menneske og få en skikkelig låneavtale på bakgrunn av at de ikke ser papir, da, de ser menneske. Ja, ja, ja. Så jeg og Eirik får jo fadet meg lån også. Men vi måtte spare 200 000 da, veldig, veldig fort. Så da var det egentlig bare ut og jobbe skikkelig hardt for min del. Vi sparte opp absolutt alle pengene vi hadde. Vi levde på liksom havregryn. Sparte opp egenkapitalen, fikk lån i banken, flyttet inn 3 måneder senere. Er det sånn, føler du at det liksom bygger på din karakter å være på sånne steder? Ja. Hvis du hadde bodd i et helt vanlig hus, hva hadde skjedd da? Jeg har aldri bodd i et helt vanlig hus. Eller altså, jeg vokste opp på et rekkehus på Hamar, men hvis du hadde bodd i et rekkehus på Hamar nå, hva hadde skjedd da? Jeg hadde sikkert vært veldig, veldig deprimert. Ja. Fordi, men også jeg føler ikke at jeg har et sånt liv heller. Jeg føler jeg lever et magisk liv. Og det jo kanskje med sånn, det man putter ut der, det man får tilbake igjen da. Ja, ja. Men det, sånn er livet mitt. Det jeg har lyst på noe, og så jobber jeg drithardt. Det jo ikke sånn at jeg bare sitter og tenker sånn, jeg skulle ønske jeg fikk et hus ut i skogen. Jeg gjør jo alt det jeg kan for å få dette huset ut i skogen og kunne flytte fra Oslo. Men da skjer det. Og så, når jeg ville bo i en kjempestor leilighet på Frogner, så skjedde det. Ja, ja. Altså sånn, når jeg ikke hadde lyst til å reise hjem fra Vancouver, så klarte jeg å få meg en jobb på Craigslist, og jobbet ulovlig der i 6 måneder, liksom. Så, ja. Jeg lever et sånt type magisk liv. Det er jo... det her er manifesteringsgjøret, da. Ja, men manifestering er jo å jobbe hardt. Det er manifestering, og hippiene sier manifestering, så tenker du at du kan sitte der og bare... hvis jeg bare ønsker det hardt nok, så skjer det. Nei, ass. Men der ser du jo hvor mange hippier er det som på en måte får til de tingene de har lyst til å få til, da. Nei. Med mindre målet dem så er liksom å sitte i en sånn teppe og røyke weed ute i skaven. Mm. Men det er sikkert sånn for deg også, når du liksom starter ISO World, da. Hvordan var det du fikk det lokale? Det er akkurat samme greiene. Nettopp. Akkurat samme greiene. Ok, så hvis jeg skal gjøre den lange historien kort, da. Så jeg var... Hos Nico fra Broslo. Det er kunstkollektivet ute på Fornebu. De har et svært sånt flyhangar. Jeg har så lyst til å dra dit. Det er ikke noe, det kan vi ordne. Ja, kan vi det? Ja, ja, ja. Yes! Så etter at jeg hadde vært der ute, vært på The Grand Tour og alt det greiene der, vi spilte en podcast, det var veldig god stemning. Så ble jeg værende her hele dagen, og så sendte jeg en tekstmelding dagen etterpå, hvor jeg skrev sånn om 2 år, når jeg gjør det greiene her i Larvik, ikke sant? Så skal du bare vite at inspirasjonen kommer helt herfra. Jeg har bare stjert deres idé. Og det er liksom sånn, det er nesten på dagen 2 år siden, ikke sant? Ja. Og så var det en liten periode nå, når jeg så at, for det første da, at koronakjøret begynte å roe seg litt ned, fordi at hvis jeg skal ha et kjempestort lokale, som jeg også har lyst til å bruke til litt event, så ha liksom sånn, ha malekurs, ha live podcast, og ha liksom, gjøre sosiale ting, så kan jeg ikke gjøre det sånn, midt i en heavy global pandemi. Nei. Jeg må passe på at det er litt rolig. Ja. Og så begynte jeg liksom å tenke sånn, ok, jeg føler at kanskje timingen begynner å bli riktig nå. Jeg begynner å se etter et lokale. Og så fant jeg det første lokalet jeg kikket på, så var det liksom ringte jeg til han husherren, og han var sånn, det her passer ikke til det du har tenkt til, men jeg har et annet lokale. Ja. Og det er liksom, det er fortsatt leietagere der, men du kan komme og se på det hvis du vil. Mm. Kom jeg og kikket på det, og det var som jeg kom inn, så var det bare sånn, ja, det er fakt. Det var egentlig litt dårlig tid, ikke sant? For jeg hadde tenkt til at det skulle liksom ta litt tid, og den prosessen skulle jeg bruke litt tid på det. Men da var det litt sånn, hvis du sier, ok, universet, jeg trenger det her, og sier universet, vær så god, så kan du ikke si,
Og at det, var for, det gikk for kjapt. Nei. Jeg trenger Nei. Mer tid, for at ja. Nå skal jeg være treig. Det den der synkronisiteten. Det åpner ja. Seg veier, og så må du bare gå for det. Ja. Du kan ikke stå og dvele mellom to. Man må satse en vei. Ja, ja. Problemet at jeg sitter jo fortsatt med liksom... Jeg har jo 7 måneder husleie igjen på et annet lokale, og liksom har veldig mange andre forpliktelser da. Mm. Men ja, det får bare være. Sånn er livet. Sånn er livet. Jeg har lært en ting om penger, og det at pengene kommer. Så lenge du jobber hardt, så kommer de tilbake. Ja, ja, og så forsvinner de igjen. Og så forsvinner de igjen, og så er det bare penger. Og så ja. Kommer de tilbake. Ja, ja, det går fint, enig. Liksom. Og så bor vi i Norge også. Det verste som skjer er at du, ok, greit, da må du jobbe på Narvesen i 3 år, da, så betaler den gjelden av det. Ja. Eller i 5 år, da, for det er 5 års gjeldsordning. Det går bra. Jeg føler at jeg hadde ikke gjort det engang, jeg. Jeg føler at jeg klarer på en eller annen måte å finne en eller annen hustle som bare alltid får meg ut av den knipa, uansett hva det er. Jeg gjør det også, men så liker jeg å tenke at jeg er aldri for fin for noen ting. Jeg er aldri for fin for en jobb. Sånn som på festivalen min, jeg hadde jo en festival nå nylig, på Nesodden, en rusfri festival, Morning Beat-festivalen. Og der var det en dissonanse i forhold til hva som hadde blitt formidlet til de som skulle drive kjøkkenet, og hva som ble gjennomført. Jeg vet ikke hva dissonanse er. Dissonans er rett og slett at det skurrer, ikke sant? Ja, ja. Så jeg har sagt noe muntlig, og så har det sagt noe muntlig videre, og så har det som blir sagt muntlig til de ikke vært det samme som jeg har sagt. Å ja, sånn som den viskeleken når man står 10 etter hverandre, og så helt sier de sånn grillkøl, og så bare kommer ut andre, og så er det froskeegg, liksom. Og i dette tilfellet så var det, det skal være middag på søndag. Ingen middag på søndag! Ja, den er fin. Ja. Og da ender det jo med at jeg må stå og ta oppvasken i nesten 4 timer. Ja. Og det er fordi at det må gjøres Og etterpå så tenkte jeg på det. Og så var jeg sånn, uansett, jeg som eier merkevaren, jeg eier festivalen, det er liksom min festival Men jeg er ikke for fin for å stå og ta oppvasken hvis noen må gjøre det Jeg er bare ledig, jeg Men det er jo en sånn lederskikkelse egenskap da. Det at man liksom alltid er beredt for å ta den kjipeste jobben Og liksom sånn, hvis, ja det er sånn du sier da, det må gjøres liksom Og hvis du da er sånn, ja jeg har ikke tenkt å gjøre det Da er det ingen andre som heller har tenkt å gjøre det da Det kan jeg love deg 100% sikkert Og det smitter jo over til alt det andre man gjør Så hvis man hele tiden er sånn der, ja her burde noen komme og ordne det For det har ikke jeg tenkt å gjøre Så da får man... Det er sånn som hvis du eier en klubb eller noe sånt også, hvis noen spyr på gulvet liksom, ta det da. Ikke stå og vent på at han i garderoben skal måtte liksom gå opp og ta det liksom. Ja, ja. Og tørke opp det spyet. Ja. Ja, det hadde vært deilig hvis ingen spyr på gulvet, men... Det kan du unngå, tror jeg. Jo, du sa... jeg har fortsatt ikke egentlig begynt på spørsmålene mine Men du sa du kjøpte en buss, ikke sant? For det her har jeg jo sett på internett, på TikTok For jeg er fanget på TikTok-greiene Og liksom, jeg er han fyren som bare Jeg skal bare sjekke en video, så bare 3 timer senere liksom. Ja, men det er sånn appen lagd også da. Den er lagd for å få dritsmart. Den er så smart. Jeg skulle ønske jeg kunne lage en sånn app som TikTok Men du sier at du kjøpte en buss For at du har kjøpt en buss for å lage den til en sånn husvogn Men det er sånn bipolar-greie Det å kjøpe en buss, det er tulte Det er nummer 1, jeg har ikke førekort Nei Sånn i det hele tatt Er bussen din 5. eller 6. bil? Nei, det må være 7. da Ja, ikke sant? Jeg har ikke førekort, jeg stryker på oppkjøring igjen og igjen Det er ikke fordi jeg ikke vil ha førekort Det er fordi jeg får det ikke til Jeg har angst, og jeg strøk nå nylig for 4. gang Jeg har sikkert brukt 100.000 på å prøve å ta lappen Nå blir det automatgir, men uansett Så det å kjøpe bussen Det var egentlig sånn at jeg satt og så Jeg har sluttet å henge på Finn nå Fordi det var den bussen var sånn siste sånn Og alle venner mine er sånn der nå må du slutte å henge på Finn.no Fordi det er ikke noe kult At du liksom kommer drassende på ting Men jeg fant en buss til 19.000 da På Finn Så billig Ja, nettopp, ja. Ikke sant? Og så var jeg nok litt manisk, så jeg var sånn, jeg kjøper den bussen, så den bussen, den var jo hos meg i uka etterpå. Ja, for de ville jo kvitte seg med den bussen selvfølgelig, de som eier den. Ja, men den går som er kule. Ja. Det er ikke noe gærent med den bussen, egentlig. Du har gjort et røvekjøp, ja. Jeg tror det. Jeg tror det. Den kjører helt fint. Den er nesten ikke noe russ på den. Den er sånn halvveis bygd om til russebuss, så jeg tror det var mer et sånt prosjekt om at de skulle bygge den til russebuss. Men mitt prosjekt var jo at jeg skulle bygge den til en sånn bobilgreie, så jeg kunne dra rundt på festivaler, og så kunne jeg stå på longboard, og så kunne jeg stå på snowboard, liksom være kuleøyen som bor i bussen sin. Mm-hmm. Ikke helt der enda. Nei, men det kommer. Det kommer, men altså, den står jo bare på tomta mi, og jeg pusler litt på den innimellom, og så ignorerer jeg de på TikTok som driver master om den, for det er sånn, bussen er min, den er for meg, den er ikke for dere, liksom. Ja, ja. Jeg har ikke kjøpt en buss for å få likes. Åja, sånn ja, for at de vil jo ha framgangen i bussen frem til det ferdige resultatet, ikke sant? Ja, men folk er så innmari...
Hva skal jeg si? Folk er så vant til at influensere gjør ting for å få likes og views. Ja. Så det de ikke skjønner er at jeg har ikke kjøpt en buss fordi at jeg skal lage en TikTok-YouTube-kanal hvor jeg driver og mekker på bussen min. Nei, jeg var bipolar og kjøpte en buss på Finn, og nå kommer jeg til å bruke så lang tid det tar på å bygge den bussen. Men det eneste de vet er jo at de følger en annen konto med noen som har det. Ja. De har hele content fra start til slutt, for de har filmet det over halvannet år, og nå har de bare klippet det til sosiale medier. Ja, ja. Vet du hva, jeg så faktisk en kis som det her, det kan hende at det jeg sier nå ikke stemmer 100% da, for at jeg har bare sett en ting på TikTok, og så husker jeg det for 2 år siden. Mm. Men jeg tror at han graver ut under huset sitt, og lager liksom en pub omtrent da, eller en bar eller noe under bakkene. Det her sånn du kan ikke gjøre det i Norge, for da må du i fengsel for det. Men i Amerika så kan du gjøre hva du vil. Jeg synes at det er så dritt at man ikke kan gjøre hva man vil på tomt. Altså. Helt enig. Hva skjer med det? Det som skjer med det, det er at i Norge så er det 1 av 5 mennesker har en jobb som er å ta det papiret her, stemple det og putte det ditt. Ja. Og da bygger man opp et system som er bare bæredyktig hvis at det er mange som stempler papirer, og man har masse systemer, hvor det til slutt bare alle sitter bare og sender fra et system til et annet system. Så systemene finnes bare for den økonomiske, det et pyramidespill. Ja, det tror jeg på. Jeg men hva var poenget mitt? Han bygger noe under... han driver med den puben. Yes. Men han har ikke filmet 3 år og klippet det til sosiale medier. Han har bare begynt å grave noe greier, og så filmer han litt underveis. Og så til slutt så slutter han bare med det. Fordi at folk maser så jævlig. Og man liksom sånn, ja, hva med det her, hva med det her? Ja, ja. Så bare, nei ass, det blir ikke noe mer. Ja. Det er bare drit, jeg orker ikke å holde på med det her for det liksom. Jeg føler at liksom, en ting med sosiale medier, og det kommer sikkert du til å merke på også, er at mitt sosiale medieting, det er et selvutleveringsprosjekt. Ja, ja. Ja, det gjør ikke jeg det helt tatt. Nei, altså jeg gjør det. Jeg gjør dette for meg. Jeg har med deg så du kan selvutlevere det. Ja, det er meg som selvutleverer det. Si sånn, aha, men så kommer de til å komme. Kan du ha den gjesten? Kan du ha den gjesten? Kan du ha den gjesten? Kan du snakke om det? Kan du snakke om det? Kan du snakke om det? Det blir en sånn... Du kommer til å merke at de haler og drar. Det gjør jeg i hvert fall. Jeg bare sier, I don't give a fuck. For det kommer jo sånne selskaper og sier sånn, hei, vi er de største og de beste og de råeste, vil dere komme og være hos oss? Da får dere penger. Og så sier jeg sånn, nei, ass. Ja. Sånn er det for meg også. Nå har folk sluttet, fordi jeg drev å trolle folk som ville at jeg skulle gjøre reklame. Ja. Jeg la det ut på sosiale medier og sånn, ikke sant? Fordi nummer en, så er det sånn, nummer en, en av de tingene som det første skjedde med TikTok, var jo det at... du vet når du går sånn norskt halvviralt som er kanskje veldig mange i Norge har sett det, og det var det at jeg hadde hår under armene som var skandaløst. Oi. For et år siden å ja, nei, kjempeskummelt. Og så er det et sånt hårfjernings firma som sender meg en mail og lurer på om jeg kan liksom, vil ha 5000 kroner for å bruke produktene deres. Jeg bare, er dere klare over hvem dere har kontaktet? liksom? Er dere seriøse? De vet ikke det. Nei, de vet jo ikke det, for de sender det bare til absolutt alle som har så mange følgere. Ja. Så det jeg gjorde var å lage humor av det, og så legge ut det, og så svare tilbake en sånn med videoen min, og, hår, og bare sånn type ting. Og så har jeg fortsatt sånn da, bedt om sånn, hvis noen spør om jeg kan promotere produktene, så sier jeg at jeg skal ha 100 000 kroner. Ja, ja. Får ikke noe svar. Så da, nå er det i sluttet, og så lagde jeg humor ut av det da. Men jeg synes at en ting med norske influensere, som er veldig provoserende, er at de er så innmari opptatt av å være influensere, at de vet ikke hva slags produkter de promoterer lenger. Mm. Så jeg synes, og reklamesamarbeid er noe du burde tenke veldig nøye om, fordi du påvirker veldig mange unge mennesker. Ja. Hvorfor i verden skal du drive og promotere en eller annen form for et sminkeprodukt, eller noe drit fra Wish som har reist halve verden rundt. Ja, jeg er helt enig. Eller klær for den slags skyld som ikke er etisk produsert. Du kan ikke trifte og så promotere Hennes & Mauritz i samme slengen. Det går ikke. You're preaching to the choir. Det her er jo derfor ikke vi har ingen reklame på podcasten i det hele tatt. Det er nice. Fordi at på sikt så hadde vi ikke hatt kontroll på det, så plutselig så er det reklame for et eller annet som man ikke kan stå for i det hele tatt. En av mine favorittpodcaster, som heter Tales from the Magic Tavern, som handler, det er en impro-pod, ok, jeg er supernerd, vet ikke om du vet det, men det er, jeg er supernerd. Og den handler om en fyr som har falt ned gjennom en portal bak Burger King, to the magical land of Foom, og så improviserer de fantasy-podcast, det er dritmorsomt. Den har sponset Cards Against Humanity. Ja. Da er det greit. Ja, men det er jo veldig logisk igjen da, hvis du skjønner. Der er det jo en veldig sånn rød tråd. Men det jeg er redd for er sånn der Findus fiskegrateng-reklame da. Oh, og jeg har noen podcaster som jeg er veldig, veldig glad i. Og der har jeg sett at det kan være midt i en prat da. Hvor at det nesten er sånn der
Du bare kjenner, og det er nesten der liksom. Mm. Og så bare kommer den reklamen da på 15 sekunder for Ford eller et eller annet sånn kjempehøyt midt inne der, og det bare dreper alt sammen, så det har jeg alltid bare vært sånn, åh, jeg orker ikke tanken på det engang. Jeg har jo noen venner som influensere som ikke vet, så jeg spurte sånn, her kan vi lage en collab-video, fordi vi venner, og så det, nei, jeg må snakke med agenten min, jeg manageren min, jeg bare, what? Oi, så du kan liksom være med meg og gjøre noe gøy på min TikTok, for du har en manager som må finne ut om det butikk for deg eller ikke. Ja. Men det jo den andre, det jo bare for at det, altså noen på den helt ene siden av den skalaen, og noen på den helt andre siden. Ja. Så jeg kan jo på en måte forstå det, men det jo, altså da har man liksom et lite team som skal bygge det brandet her, og det skal være liksom sånn og sånn, og da skal man gjøre sånn og sånn. Mm. Og det kan jo, hvis det brand og det menneske noe som noe spennende, så kan det være gøy, men hvis det bare liksom selvbruning og liksom ass shots og liksom det, alt det der det greiene der, så det jo jeg tenker at det en hårfin balanse, det ikke noe gærent med å le hele veien til banken uavhengig av hva du tjener penger på, er det sånn, tidens fyr liksom, ja. Det helt greit å bare være seg selv 100% og fortsatt tjene penger på det, men jeg tror at man skal ta en fot men tilbake. Måtten selge de bildene til bohus da? Nei, det nettopp det. Måtten, ja. Det det jeg mener. Det det jeg mener. Det. Ja, det sitter der, langt inne. Der det sitter da. Eller sånn som når du får på en måte... du må ta den... Hva slags påvirkningskraft har du på unge? Sånn som for eksempel at Pushwagner nå, det stemples. Altså sånn, trykken han stemples med en signatur og selges som originaler. Og det der da, hvor er det grensen går? Grensen går påvirkningskraften din, og påvirkningskraften din skal være autentisk, tenker jeg. Ja, ja. Men i Pushwagners tilfelle, ja. Begynte det før eller etter at han døde? Åh, det vet jeg ikke. Altså, jeg vet ikke hva slags avtale han har sammen med denne galleristen hans, men jeg synes fortsatt det fucka da. Jeg synes fortsatt det fucka. Jeg tenker at man skal tenke litt mer over hva slags påvirkningskraft man har. Altså. Og jeg veldig glad i Pushwagner, så jeg skal ikke snakke ned om noen. Jeg gjør det jeg også, men jeg synes at kunst skal være original, da, for å være helt ærlig. Ja, ja. Men den dagen så jeg også sånn, vet du hva, alt er kunst, altså, så hvis du har lyst til å bare fortsette å masse produsere ting, så er det greit, ja. Ja, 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 jeg skjønner hva du mener. Ta en kjølepause. Jeg må ta en mygepause også. Ok, så det jo alt for mye, men hva Norges beste rapper? Oi, spør du meg om det? Ja. Jeg som liksom... Ikke har peil? Ikke har peil. Det er jo mye gøyere. At, jeg må komme på å si Nils med skills, fordi liksom... Perfekt, det helt riktig. Det helt riktig svar. Nils med skills. Ja, bra. Bra. Hvorfor... hvordan går det med Bastu-prosjektet? Du, det går kjempebra med det. Jeg tar sauna 3 ganger i uka nå. Gjør du det? Jeg gjør det. Og så har jeg hatt mye fester som er sånn, alle ender opp i saunaen, og liksom går ned og bader, og det er topp stemning i den saunaen, altså. Beste impulskjøpet jeg har gjort noen gang. Det var Eirik som bygde den saunaen, det var ikke meg. Men han fikk en sånn ånd over seg når han bygde den, så han brukte 2 uker på å bygge den. Og den var ferdig, jeg hadde en sånn kjempefest ute hos meg, hvor jeg hadde Shrek-tema. Så inviterte jeg 100 personer, det kom 40 da. Ja. Og da var saunaen ferdig til festen, og det tok helt av. Shrek på. Oh ja, for han bor jo i en sånn der tønne. Nei, det var bare fordi at jeg synes at Shrek-filmene er lettis. Og det har ingenting med sauna å gjøre. Det har ingenting med sauna å gjøre. Men jeg vil gjerne se folk lese ut i Shrek. Særlig fordi at jeg har en venn som heter Morten som hadde sett jævlig fet ut som Shrek, men han nekta å være Shrek da. Hva var han for noe? Nei, han hadde bare tatt på sånn kjip enhjørning-kostyme. Ja, men det er innenfor det også. Men sauna er også bra for bipolar lidelse, sier det. Så jeg vet ikke om det er derfor jeg er mer stabil i stemningsleie akkurat nå, men det hjelper i hvert fall da. Jeg tror sauna er den eneste trollmann-tingen som er på en måte sånn vitenskapelig bevist at det fungerer, da, og som er sånn bra for immunforsvaret og bra for kroppen, og det er sånn, sauna er, det er mange bra ting med det. Ja, jeg føler meg litt sånn rar egentlig, fordi jeg er alternativ, men ikke alternativ. Jeg er liksom alt med en klypesalt. Jeg synes at alternativ kultur ofte blir sånn der pseudoscience, hvor de har tatt begrepet fra kvantefysikk og begynner å putte det inn i dagligdalen. Men det å sove på en tynn madrass på gulvet, som jeg gjør akkurat nå, og det å ta sauna, det har fikset prolapsen i ryggen min. Kjopp og her, ja. Yes. Jeg føler at nå skulle vi hatt en sånn der applaus-sample-pad. Det er gøy, da. Det har sikkert å putte inn her nå. Ja. Legg på litt sånn boing-effekter. Boing? Ja, boing! Onomatopetikon. Da har Roy også lagt på den boing-lyden. Vil du snakke litt om festivalen din?
Ja, det kan jeg gjøre. Jeg eier et brand, et sober brand, som heter Morning Beat. For de som ikke vet hva det er, så er det rusfri rave om morgenen. Og det er akkurat åpnet i Tromsø også, som jeg ganske stolt av, egentlig. Og du åpnet tidligere i Tromsø? Nei da, det er bare det at jeg gir bort merkevaren min gratis. Så hvis det noen som hører på den podcasten her og har lyst til å starte sin egen Morning Beat, så kan de det. Men, men da må du følge et sett med retningslinjer. Kanskje? Yes, det er helt riktig. Rusfritt, vegansk og nedbrytbart og bærekraftig. Ja. Sånn er det. Og grunnen til at jeg er vegansk er ikke fordi jeg er veganer, men det er bare mest bærekraftig når du driver med store produksjoner og har vegansk kortreist mat. Ja, ja. Men uansett, så det er rusfritt rave. Jeg er gammel raver, jeg er raver. Jeg er til tidig, nå er jeg ikke 100% rusfri lenger, jeg var jo det, men det er løgn å si det nå, fordi nå har jeg tatt meg en fest, jeg har drukket champagne, jeg har liksom ruset meg ved occasions, sånn av og til er mer riktig å si for meg nå, men jeg festet jo ekstremt mye før, ja. Så når jeg ble 30 så hadde jeg sånn helt sinnssyk fest, og så var jeg sånn, ok, nå er jeg ferdig med den delen av livet mitt. Ja, jeg skjønner. Så da var det å satse helt på Morning Beat, og det er, du vet når du har vært, hvis du har vært på rave eller vært på en klubb, så er det akkurat det samme som skjer om morgenen. Du kommer inn, det er full fest, det er laser, det er røykemaskin, det er boblemaskin, det er konfetti. Det høres jo akkurat ut som, men jeg er jævlig dårlig på å danse da. Ja, men, det kan være two-step liksom. Ja, men da stå og ta two-steppen da. Ja. Altså folk kommer i alle former og fasonger på Morning Beat. Ja. Så det er folk fra folk i dress til noen som kommer med sånn, se hvor mange skritt jeg klarer å få på skritt-teller, men jeg kødder ikke. Ja, ja. Og så ender jo da Morning Beat med å gå fra rusfrie morgen-raves til å bli en rusfri festival. Og grunnen til at jeg har laget en rusfri-festival, det er fordi at ja, det er en historie da, den er litt trist og vond og vanskelig, men det er jo også grunnen til at det var sånn. Vi hadde en hemmelig festival i Arendal, som heter Sersjøen, i 3 år, hvor jeg var festivalsjef på siste året. Og det var en rusfestival, altså sånn, come and get fucked, liksom. Tekno 24 timer i døgnet, festivalen var til et døgn lenger enn den skulle, fordi alle var i, det var så god stemning. Ja, ja, ja. Men jeg har et minne fra den, hvor jeg kommer inn i en båt og hører et skrik. Jeg har aldri hørt et sånt skrik før, det var et primal skrik. Og jeg løper i retning av skriket og kommer inn i et telt, og der sitter det 2 barn, nakne, og klamrer seg til hverandre, fordi foreldrene er rusa og ikke tar vare på det. Og det er noe barn ikke skal oppleve. Og det øyeblikk så forsto jeg at barn skal ikke være rundt rusa voksne. Mm. Og barns første møte med festival skal i hvert fall ikke være på en festival der det er rus. Fordi det er det som legger fundamentet for hvordan man skal oppføre seg rundt rus i fremtiden. Det er det som skaper normaliseringen av hva rusbruk er. Det er å se voksne bruke det fordi du skal se på konsert eller du skal tørre å danse. Så derfor så lagde jeg Morning Beat Festivalen. Så Morning Beat Festivalen er for at barns første møte med en festivalopplevelse som har alle de tingene en festival har, ikke skal ha rusmidler. Ja, ja. For et jævlig bra svar, eller liksom en fin tanke bak det da. Og det er skikkelig kult, altså det er liksom, ja jeg synes også det er litt kleint å danse når jeg ikke har drukket innimellom, men når vi er 250 mennesker som gjør det samme, så er det ikke kleint lenger. Ja, ja. Ja, det er ikke det at jeg synes det er kleint å danse. Det er bare at jeg kan ikke danse. Alle kan danse, da. Du har jo rytme. Ja, det er oppe til diskusjon. Ok, greit. Men det er klart at jeg er jo veldig glad i jeg er glad i å gjøre nye ting også, men jeg er også veldig glad i å bare mestre ting og gjøre det bra, liksom. Mm. Så jeg synes de tingene som jeg er ikke så glad i å stå på ski heller, liksom. Stå på langrenn. Nei. For jeg er jævlig dårlig på det. Ja. Jeg liker å gjøre de tingene som jeg er god på, og så ikke så mye av de tingene som jeg er jævlig dårlig på. Jeg tror at det er litt på sånn, det er, selvfølgelig så er det fysiologiske ting som ligger til grunn for om folk er gode eller dårlige på noe, men jeg hadde en sånn rar opplevelse, fordi jeg hadde overbevist meg selv om at jeg kunne stå på snowboard, så jeg drar til Kanada da, og så ender jeg bomsa rundt i Kanada ganske mye tidlig i 20-årene, og så ender jeg med å ha overbevist meg om at jeg er dritgod til å stå på snowboard, så jeg kjøper meg et sånt parkbrett, og drar til Nelson, og har en snowboard-sesong der, og bare setter ut for de sykeste bakkene, og så snakker jeg med moren min, og hun bare, du har stått på snowboard 2 ganger. Og da hadde jeg overbevist meg selv om at jeg kunne stå på snowboard, og jeg var en snowboardøyen, så da hadde jeg stått på snowboard, jeg stod på railen og sånn, fordi jeg trodde jeg hadde gjort det før, ja. Men det hadde jeg altså ikke gjort. Ja, ja. Så kanskje hvis jeg hadde overbevist meg selv om at jeg er helt rå på å danse,
så er du bare, rå på danse. Ja, jeg tror det. For det ligger inni der fra før, liksom. Ja. Ja. Du vet når du ser sånn babyer og sånn, de bugger jo, ikke sant? Ja, ja. De kan jo aldri noen som har sagt at de kan danse, men de er liksom... Ja, men jeg også kan det der. Ja. Det er klart, ja. Men jeg setter deg og Roy på gjestelistet for neste morning bit. Uff, ja, ja. Ja, men da kan dere komme og stå litt i bakgrunnen, og så kan dere våkne der da, så stå og drikke kaffe og sånn, så ser dere om du kommer inn på dansegulvet etter hvert. Vi får se da, vet du. Jeg kan i hvert fall love at Roy kommer. Nei da, men jeg ikke flau for å gjøre ting, nye ting jeg også. Jeg har bare rolig tidsskjema om dagen. Kan vi snakke kjapt om TikTok? Ja, klart det. Hvorfor er du på TikTok? Nei, jeg vet ikke. Nei, vent da, hør nå. Dette er den beste måten å spørre det spørsmålet her på. Ja. Hvorfor har du ikke sluttet med TikTok? På grunn av følgerne mine. Ja. Fordi jeg startet med sosiale medier som et selvutleveringsprosjekt når jeg ble rusfri. Fordi jeg hadde bare lyst til å være rusfri et år på sosiale medier, og så fortelle om hvordan det var å bli helt nykter etter å... Jeg har aldri vært rusavhengig, men jeg bare festet for hardt. Jeg festet alt for hardt. Jeg hadde det alt for gøy, og jeg så folk rundt meg forsvinne til selvmord og alt mulig rart, eller overdoser, og jeg tenkte at dette her kan ikke gå lenger. Så når jeg var 30, så var jeg sånn, ok, nå er det over. Og så var jeg sånn, ok, jeg skal selv utlevere meg selv. Men så er det jo sånn at jeg er jo psykisk syk, så når rusen ble borte, så kom jo den psykiske sykdommen bare sånn, boom, liksom. Altså masse personlige forstyrrelser og bipolar diagnoser, og egentlig begynner å skjønne det at rusen også har vært der for en grunn, da. Og det er for eksempel å ta meg ut av depressive tilstander, eller å minimere det. Og da ble jo selvutleveringen mye mer om psykisk sykdom, kanskje. Og så var jeg jo entreprenør, så det handlet om entreprenørskap. Og så kom korona. Jeg er 33 år nå, korona har vært i 2 år, jeg startet et år tidligere. Og så hadde jeg egentlig aldri tenkt å få TikTok, men så var det pandemi da, og jeg hadde vært på Instagram et år allerede, så jeg begynte å legge ut noen videoer fordi jeg kjedet meg. Og TikTok er et community, så jeg bare fortsatte med selvutlevering på TikTok egentlig. Sånn litt sånn anti-influencer-greie. Ja. Jeg gidder ikke å sminke meg. Nå har jeg sminket meg, fordi jeg liker egentlig å pynte meg. Ja, ja. Men der hadde jeg ikke lyst til å gjøre det. Der hadde jeg lyst til å bare være øyen med bakover caps. Men det er jo sånn det er for vanlige folk også, hvis du skjønner. At man liksom har det vanlige livet, og så sminker man seg når man skal gjøre en ting på en måte. Men det er ikke alle som liksom kjører full face når de skal ligge ved poolen i Tyrkia, liksom. Men jeg synes at det var liksom TikTok. Jeg følte at den... Jeg bare hadde lyst til å være meg selv, da. Og så var det flere som kjente seg igjen i sånn jeg var, eller at det var kanskje en annerledeshet da, eller en no fucks given holdning som kom gjennom. Og så hadde jeg tenkt at jeg skulle slutte med det selvutleveringsprosjektet for et år siden. Men jeg har fått venner på TikTok, som er skikkelig gode venner. Jeg har blitt heartbroken 2 ganger. Jeg har daglig mennesker som sender meldinger til meg, og oppmuntrer meg og heier på meg. Ja, ja. Og jeg tror seriøst ikke jeg hadde vært der jeg var nå. Jeg tror ikke jeg hadde satset på meg selv på den måten som jeg gjør, hvis det ikke hadde vært for de som følger og heier på meg på TikTok. Ja, ja. Så nå er det jo blitt det største narsissistprosjektet noensinne, men på en god måte egentlig, fordi det handler jo bare om meg, men det handler jo også om at jeg prøver å redde verden bittelite grann i hvert fall. Ja, ja. Men når du sier at du gjør det ikke så mye for deg, du gjør det mest for følgerne? Ja, som er begge deler da. Ja, det er en symbiose. Hørte du det brukte ut til annet ord? Ja, veldig, veldig fint, fint, veldig fint ord. Bra jobba. Der, vet du hva? Det beste bandnavnet i verden hadde vært Symbiotic Sensation. Fordi det kan være SS og det er lettest. Unnskyld. Nei, ja, det er... oldefaren min, han døde jo en 2. verdenskrig i konsentrasjonsleir. Han ramlet ut av vakttårnet. Uff. Neida. Yes. Det, altså, det må være lov å tulle med 2. verdenskrig. Det må være lov å tulle med 2. verdenskrig. Jeg har lov til å tulle med det fordi bestefaren min, eller oldefaren min, faktisk ble drept av nazistene. Ja. Så jeg kan kødde med det. Ja, det synes jeg er bra. Da har du det kortet, liksom. Ja. Nei, jeg tenker at ofte i livet så kan man ha 2 tanker i hodet samtidig. Så jeg kan både være på TikTok for min egen del, for å promotere bedriftene mine, hvor jeg har ansatte som trenger å tjene penger, og kunstnere, ikke sant, på galleriet mitt, som selger trykkene sine gjennom nettbutikken min. Så hvis jeg driver og trykker trynet mitt foran disse 50 000 følgerne mine, så betyr det at de kunstnerne tjener penger til å kjøpe materialer så de kan lage mer kunst. Mm. Og så kan det også være at jeg kan si at
det at folk følger meg, og det at de sier at jeg gjør hverdagen deres bedre ved å være usminka og gå rundt i trusa og være deprimert, også er noe som gir meg noe. Både at jeg ønsker å fortsette fordi jeg føler at jeg gjør det for de. Jeg tror at det er greit, ja, å si at begge deler er der. Det er både for meg og for de. Ja, ja. Det er både for de som følger meg, og det er for meg. Og så er det mange kanskje som tenker sånn, det er digg å ikke være alene om den situasjonen, da. Ja. Hvis man er i samme situasjonen, og det gjelder kanskje for deg også, at det er digg å ikke være alene når man ser at det er mange der ute som bare, hei, jeg heter Jonny, jeg også har det akkurat sånn her. Ja. Det er dritt, men det blir bedre, eller hva enn da. Ja. Ja, det jeg tror jeg. Jeg vokste opp i Hamar, og når jeg vokste opp i Hamar, så var det ingen som var alternativ. Det var meg som hørte på punk, og som leste manga-tegneserier, og som tegna. Ja. Det var ingen andre som holdt på med det. Ja, ja. Så, og nå er jo Outland kult. Ja. Nå er det kult å være nerd. Er ikke det helt sykt? Jeg snek meg på toget til Oslo for å dra liksom på Outland og på Neon Tokyo, og liksom bare smuglet med meg. Jeg kom fra et ganske fucka hjem, så jeg kom fra omsorgsvikt og ble tatt ut av barnevern og sånn. Så jeg måtte liksom smugle med meg hjem det jeg hadde kjøpt for de avispengene mine, og så sitte og lese tegn manga liksom hjemme i skogen og sånn. Jeg tuller ikke det. Helt sånn skjult nerd. Gjemte du dine manga-tegneserier der hvor alle pornobladene står hjemme til skogen? Det er ikke så veldig langt unna. Ja. Ja. Det var under to forskjellige steiner. Ja, ja, det var, jeg hadde min stube, og de hadde deres, liksom. Ja, ja. Men nå er jo det kult. Altså, nå er det jo kult å høre på punkrock. Hvor sykt er ikke det? Jeg ble latterliggjort når jeg hørte på punkrock. Mm. Folk var sånn, den simple tyggegummi-punkrock drittmusikken der, liksom. Nå er det jo det dritfett. Blink-182 kommer til Reunites. Jeg er så klar, altså. Sånn. Ja, ja. Altså, jeg har ikke så snøring, men jeg så jo liksom sånn Gorillaz headliner Øya-festival. Hvor sykt er ikke det? Har de kommet med noen ny musikk? Jeg vet ikke, mest sannsynlig ikke. Nei. Ikke sant. Okay. Ja. Jeg er dritdårlig live på en dag. De ødler å skille for meg et år. Jeg står i det. Gorillaz, suger live, og Øya har drittmusikk. Helt enig. Karpe også. Og det kan jeg si, for jeg har sikkert 50 episoder hvor jeg bare, Karpe er det beste bandet i verden. La oss kjøre et av våre faste segmenter. Hva er din favoritt-tatuering? Hva er din favoritt-tatuering? Du, da skal jeg klare meg, skal jeg vise deg. Fordi jeg har masse tatueringer da, men jeg er ikke sånn veldig naken ofte på antall på kursene mine. Men det her er jo gratisarmen fra Bangkok. Ja, se på her, ja. Ja, så her er det mye forskjellig. Og det her er en grøvling som røyker en joint. Nei, det er en Furby. Det er en Furby? Det er jeg som har tegnet. Er det de der lekene? Ja, det er et portrett på vår samtid, faktisk. Det var veldig da jeg kledde seg, faktisk, for det var varmt der, altså. Er det sånn at det var en samtidskritikk når du fant det på, eller er det noe du finner på etterpå? Nei, det er litt sånn flåsete, men det som skjer var at jeg var i Vietnam, og så hang jeg med en av mine reisevenner fra Russland som heter Art. Og så det er litt sånn, når jeg reiste, jeg brukte 20 årene mine på å reise verden rundt og bomse rundt, rett og slett. Kjøpte meg enveisbillett, visste aldri når jeg kom hjem, ofte så tok det et par måneder, og så var det jeg og Art som var i Vietnam, og vi hang nede på en strand, meg som het Enid, som eide en bar. Hvis man har reist, så vet man hvordan det her er. Ja, ja, ja. Og så ja, ja. Ofte blir man jo hengende på tatueringsstudier også, ikke sant? Ja, det er fort gjort det. Ja, det er veldig gøy. Og så synes vi at folk drev å maste så fælt. Det var sånn nære masing, vi må gjøre det. Vi bare sånn, let me just finish my ... først. Og da ble det egentlig sånn at alle da skulle ta let me just finish my... Og her står det da spliff, fordi jeg røyket ganske mye på den tiden, så det var veldig gøy. Og da ble det også at jeg tegnet en Furby med et anarkimerke i panna, som røyker en diger feit spliff. Ja, ja, ja. Og så står det «Let me just finish my spliff first», så ikke mas, jeg skal bare røyke ferdig, så kommer jeg. Og det er litt motto mitt også. Ja, det er fantastisk. Den er høyt opp på lista til nå. Hva annet er det du har for noe? Hva er det mønstret du har her og sånt? Jo, det er gøy, det er en venninne av meg som heter Linn, som er kunstner, som har tegnet den tatueringen til meg. Så det hun gjør, hun heter Lictoric Art. Det er vanskelig å uttale. Gjør. Men hun tar motherboards, altså sånn, du vet, sånne data motherboards, og så finner hun
finner hun sånne mønster. Elektroniske komponenter, ja, ja. Liksom. Så finner hun mønster, da. Så her, dette kan du egentlig lese. Her er noen sånn morsegreier, og så lager hun mønster ut av det. Så den pisen her, den heter communication. Så har hun også laget sitt eget alfabet. Jeg er så morsom at jeg vet ikke hva som står på fingrene mine. Nei, jeg skjønner. Men det kan hun sikkert fortelle. Ja, ja. Men hun skal lage hele armen etter hvert, da. Så det er noe sånn alien shit. Så kanskje i fremtiden så kan folk bare sånn scanne det, og så kommer det lyd eller noe sånt. Jeg vet ikke. Ja, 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 er du gæren? Det er bare å ta, det er sikkert en sånn app, eller enda verre, om 25 000 år, når menneskeheten har gått under to ganger, og det er noen nye folk som bor her, og graver opp det greiene der. Så vil de se på armen din, og så vil de si sånn, ja, se her da. Ja. Her kan vi se at hun var keiserinne, sikkert. Og så finner de på en hel sånn historie, sånn som vi gjør med de farao-greiene. Det hadde vært ganske kult, da. Altså, jeg elsker jo tatueringer, men jeg vet at livet mitt er kjempelangt, så jeg driver ikke og rusher, da. Jeg har aldri tenkt at liksom, jeg må ha, jeg har jo lyst på sleeves, men jeg må ikke ha en sleeve før jeg er så gammel. Nei, nei, den er jo gæren. Det er bare å ta det som du vil. Hvis, ja. Hvis du kunne, hør nå. Nå skal vi snakke om sånn farao-greier. Hvis du kunne levd på en tid, når som helst, i fortiden eller fremtiden, når ville du levd? Altså i fremtiden, fordi jeg er kvinne, jeg har ikke lyst til å gå tilbake i tid, liksom. Fuck den dritten der. Men hva med, hvis du går langt nok tilbake i tid, så er det jo sånn dronning Kleopatra, liksom? Ja, men da må du være dronning Kleopatra, da. Som kvinne så vil du ikke gå tilbake i tid. Du hadde ikke en veldig høy status. Så jeg vil til fremtiden, hvis jeg kunne velge, så ville jeg levd evig. Det står jeg ved 100%. Jeg har ikke evig? Lyst til å dø. Ja. Men da har jo ikke livet noe mening. Jo, selvfølgelig er det det. Det er dritspennende å se hva som skjer. Ja. Å, jeg har men så lyst tror du ikke det er dritspennende i 700 år, og så bare, fytte helvete, det her varer lenge? Har du sett Sandman, eller vet du hva det er? Ja, så vidt. Ja, ikke sant? Så Sandman er en tegneserie av Neil Gaiman, som nå er på Netflix og blå og helt. Og han ene der, karakteren i de små short-storyene, han vil jo leve evig. Og det er nettopp det han sier. Det er alt for spennende å følge med. Og jeg tror bare mennesker er forskjellige. Jeg tror noen er ferdige når de er ferdige, men sånn som meg, jeg føler meg aldri ferdig, altså. Ja, ja, ja. Så jeg tror ikke det. For min del så tror jeg at jeg synes livet er så spennende, og utviklingen til menneskeheten er så spennende. Og holy fuck, altså, hvis vi får noen space travel og liksom intergalactic shit som skjer, tenk å være på det. Tenk å være på det. Men da, så hvor langt frem i fremtiden ville du levd? 500 år liksom, 1000 år ja, ganske sånn stort leap. Fordi jeg har ikke lyst til å se på når klimakrigene kommer og sånn, jeg vil være med på etter det, ja. Etter vi er ferdige med liksom klimakrigene og vannkrigene og Mad Max, da liksom roa sånn. Jeg er helt omvendt, ja. Altså, jeg føler at det Mad Max scenario, der er jeg i mitt S, ja. Hvis jeg kan bare kjøre rundt på en Harley med to pumpehagler. Altså, folk er sånn der, du må stekke hermetikk i kjelleren og alt det. Jeg trenger jo ikke det å pumpe akkurat. Ja, ikke sant. Jeg bare ser, jeg kjører ned gata, ser hvor er det lys på. Der går jeg, der er det hermetikk. Fy fader, altså, jeg drev og leste om det faktisk, for jeg var sånn der, og nå kommer jeg til å si noe, for jeg klarer ikke å uttale det ordet her, og jeg gjør det litt for gøy, men apokalypsen, jeg klarer ikke å si det, det er så vanskelig. Apokalypsen. Bra. Jeg leste at en ting som du ikke kan gjøre, er å ha solcellepanelene synlige, fordi da kommer folk og tar deg. Ja. Ja, ja. Og tenk at man må begynne å tenke sånn. Ja, ja. At liksom, hva er den mest strategiske måten å forberede seg på apokalypsen? Ja, men jeg tenker jo nå, oi, det er en ting til jeg må ha på lista mi, at jeg må begynne å se til solcellepaneler når jeg skal ut og rane folk. Ja, du må jo det da. Perfekt. Men har du tatt jegerprøven? Nei. Ja, jeg har lyst til å ta den, ja. Ja, men jeg har ikke lyst til å drepe alle de der teite dyra. Ja, men bare for å kunne ha våpen. Våpen har jeg. Ja, ok. Klart jeg har våpen. Det er jo gæren, det er klart jeg har våpen. Men du kan jo få våpen bare å stå og skyte på en blink, og så sier jeg trenger masse våpen, og så sier purken, ja, vær så god. Du vet, når bestefaren min lever fortsatt, da, men når vi skulle rydde ut av huset hans, så var det en safe der, og så driver vi skal åpne den safeen, da. Og så når de får åpnet safeen, så er det da 4 våpen inne der, blant annet et håndvåpen på 80.000 i cash. Og så snur moren min seg til meg og sier sånn, du vet jo best hva vi gjør, han har vært en mann en gang han nå. Ja, men det her er jo... Det var sånn at bestefaren min døde også. Altså, han var jo, ikke sant, siden oldefaren min faktisk døde en andre verdenskrig, så var det noen ting de lærte da, og det var, en av tingene var det at når nazistene tok over Norge,
Så det første de gjorde var å avvepne folket. Så de dro til Kongsberg, tok det her biblioteket med hvor alle våpen registrert. Mm. Og så dro de bare hjem til alle som hadde lovlig registrerte våpen og tok alt sammen. Sykt. Så farfar, han mente jo at hvis du har lovlig registrerte våpen, og tyskerne kommer på nytt, mm-hmm. da kommer de å ta våpenene dine. Ja, ikke sant. Så det kan du ikke ha. Du må ha våpen. Jeg må ha våpen. Men du kan ikke ha det lovlig registrert. Altså, jeg bor i et hus ute i skogen. Nå det sånn at jeg har jo våpen, jeg også. Da. Jeg har et afrikansk sverd, blant annet, som farfar tok med fra Tanzania, som inne i en stokk. Så liksom, fordi jeg bor alene i et hus ute i skogen, liksom. Jeg tenkte at det var lurt å beholde det sverdet, altså. Men sånn et nærkamp, liksom? Er ikke det jævlig? Det det er veldig langt. Mye greier med sverd. Det er veldig langt, dessverre, da. Men rekker du å få svinga det sverdet i det hele tatt? Jeg vet ikke, ass. Jeg håper jeg aldri må. Jeg har kødda med det sverdet ganske mye på sånn på sene nattestid og sånn, ja. Men nei, jeg håper jeg aldri må bruke det. Jeg har han som naboen til Morning Meat Festivalen. Han kan drepe folk med en finger, da. Han heter Erik. Jeg kødder ikke. Han dritfull. Men jeg vil ikke vite han har sånn 7-point-teknikk. Det var så sykt, fordi han er sånn. Jeg hadde en festivalsjef i fjor som heter Tom. Og så sier Erik, han bare, nei, jeg kan drepe noen folk med en finger. Tom bare, ja, det kan du ikke. Han bare, jo. Og så driver Tom og liksom kjekker seg sånn, da. Og så tar han bare og klyper han sånn her, sånn der, et sted. Ja. Og Tom gikk ned for telling. Nei. Jo, han svimte rett av. Han gikk rett ned, så et eller annet sted her er sånn sovepunkt, da. Ja, shit, det er sånn triggerpunkt, shit. Ja, han kunne det. Han kunne triggerpunkt, shit. Han bare sånn, ja, det er 7 punkt på kroppen, 7-point-teknikk, it's a thing. Det er verste jeg har hørt. Han har kampsportkjenter oppe på ryen, da, hvis man har lyst til å lære seg. Og liksom, ping, ping, ping. Er ikke det Kill Bill eller noe? Jo, det er sånn ping, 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 det er ikke tull. Han kan det, han har bodd med sånne munker og sånn helt. Altså, han, Erik, han er helt konge. Så hvor begynte vi med det her? Hvor er vi på vei igjen? Det var tatueringen som begynte. Det var den Furbyen. Ja, det var det som var svaret. Jeg har tatueringer mange andre steder på kroppen også. Kjør. Yes. Så det bringer meg videre til vårt neste faste segment, som er fortell om en gang som du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø. Er det isoboden? Jeg hører på den. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Ja, vi får meg. Så nå er det jo blitt sagt ganske, altså sånn, det er ganske tydelig at jeg har hatt et sånn heisa-liv, rett og slett, og referert til disse reisingene i 20-årene. Og dette er en historie som kommer fra Bangkok, og det er ikke en kul og morsom historie, det er en ganske sånn trist, og denne lærte masse av historie. Så jeg hadde en kjæreste i Bangkok, som het Sam, som var thai. Og jeg var veldig psykisk ustabil på den tiden, og jeg bodde i Bangkok en periode. Men jeg bodde i sånn, hvis du har sett sånn der safe house-aktig, liksom, eller sånn, du vet, litt sånn crack house-tendens-greier. Jeg bodde i det, bare at det var da en sånn stor boligblokk utenfor Bangkok. Jeg har røyket heroin, aldri igjen, altså, men det gjorde jeg der. Kjørte også scooter rundt drithøy i Bangkok. Overlevde det og sånn, men det er ikke det den historien handler om. Jeg liker at du allerede har hatt muligheten til å dø 7 ganger før du kommer frem til historien din. Altså, det som skjer er at jeg hadde en del penger der nede, så jeg hadde slått opp med han, og så hadde jeg lyst til å reise ned og hente ut pengene mine. Når jeg tenker på det ettertid, så var det en veldig dårlig avgjørelse. Men da så trodde jeg at jeg var kjempesmart og kunne overleve alt. Så jeg reiser ned til Bangkok, bukker inn på et hotell, tenker at han ikke vet at jeg er der, skal hente ut pengene mine. Det som er at han er jo ikke fra en fattig familie, egentlig. Han kommer fra en rik familie, og i Bangkok og Thailand er det mafia-virksomhet. Hvis du er rik nok, så kan du bestikke politiet til å finne ut absolutt alt, så han hadde allerede visst at jeg kom til landet når jeg kom på flyplassen. Så det som skjer er at jeg våkner av at noen banker på døra, på hotellrommet, og så er det Sam som kommer inn med et håndvåpen og holder meg fanget på det hotellrommet i 24 timer. I løpet av de 24 timene så hadde det eneste jeg tenkte var at jeg må få tak i passet mitt, fordi da kan jeg rømme, fordi han hadde alle tingene mine. Og etter 24 timer, og jeg ropte ut hjelp ut av vinduet, jeg prøvde å få tak i de på hotellet. Politiet kom, men det var ikke noe hjelp å få. De sa bare, forhold deg til your husband. Ja.
Og vi ignorerte meg da, og ropene på hjelp. Han banket dritten ut av meg utenfor hotellet på et tidspunkt, hvor folk bare stod og så på. Og så er det et svagt øyeblikk hvor han ser bort, fordi han driver med et eller annet, og jeg får tak i det passet da. Og jeg putter det passet i trusa, og løper barbeint ut, og kommer meg ned i hotellresepsjonen og får sendt en mail hjem, og sagt sånn, jeg i livsfare, jeg må hjelpe nå. Og så tar han tak i meg, drar meg opp på det hotellrommet igjen, og liksom bare begynner å liksom banke dritten ut av meg egentlig, mens jeg har det passet i trusa, han vet ikke at jeg har det. Og så husker jeg ikke så veldig mye om hva som skjer, jeg vet ikke om det tar 20 minutter, 40 minutter, 2 timer. Men det som har skjedd er at den mailen jeg har sendt, den, for jeg har sagt for at jeg reiser ned, folk vet jo at jeg er i, det kan hende at potensielt kan bli farlig. Så de har kontaktet den norske ambassaden, og de har bare skjønt at her er det, vi må bare redde henne, vi må komme til unnsetning. Så det neste som skjer er at jeg er sånn svima, og så plutselig så hører jeg norsk. Og jeg har jo ikke hørt norsk språk heller på da veldig lang tid, så jeg hører bare at det er norsk, og jeg tenker sånn, hva er det som skjer? Og de er bare sånn, vi er på fra ambassaden, vi henter ut henne nå. Og da kommer politiet og sånn og sier, og de er bare sånn, vi har ambassade, dere får ikke, og de politiet sier vi skal ha med henne, hun har gjort noe ulovlig, og ambassaden sier nei. Så ambassaden tar meg ut og får meg på et hemmelig hotell, og det som skjer da er at da må ting skje veldig fort, for jeg må ut av landet, fordi jeg har da blitt anmeldt av hans familie, og hvis de ikke klarer å få meg ut av Thailand i tide, så kan ikke jeg forlate landet, jeg havner i Thai-fengsel, og det er det siste man har lyst til å gjøre. Så jeg er på et hemmelig hotell, samtidig som det skjer, så har da han hacket seg inn på absolutt alt som jeg eier og har. Han har tappet alle kontoene mine, også de norske for penger. Han har begynt å sende meldinger til vennene mine om at han har meg fanget, så folk i Norge sitter jo her livredde, ikke sant? For de vet ikke hva som skjer. Og ambassaden fikser en bil, og jeg blir sendt i ambassadebil til flyplassen og boket på første fly ut av Thailand. Akkurat i tide før den anmeldelsen går inn. Så jeg er ettersøkt i Thailand, jeg kan aldri dra tilbake. Å fy til helvete, det er ikke noe å tenke på, det er ikke noe å dra dit. Nei, jeg skal aldri tilbake dit. Så jeg overlevde det. Og det var, da var jeg 27, så da tok jeg en skikkelig sånn check yourself. Innså jo at jeg var psykisk syk og sånn, men aldri satt meg selv i en sånn situasjon igjen. Fy til helvete. Ok, så det her er jo den, det her er, altså vi har hatt mye sprø historie, men det her må være helt på helt i toppskiktet, altså det må jeg si. Det er ganske sykt. Helvete. Og den der er ikke sånn, det er ikke sånn, dette er ikke morsomt engang, dette er kjempe, det er helt sinnssykt. Ja, jeg har, ja, ikke fortalt, jeg har ikke fortalt den til så veldig mange, det er ikke så mange som vet det. Det er første gang jeg snakker om det offentlig på den podden her. Er det det? Ja. Altså, det er kun få venner som vet om det. Herregud, så sykt. Mm. Og når vi snakket om liksom Bangkok og sånn litt tidligere da, så tenkte jeg sånn, det kan jeg jo ha den samme historien, siden vi begynte med sånn der, nå var det statsgrupp, og liksom, det var statsgruppen, og du var der også, kanskje vi var der samtidig, kanskje det var like historie eller noe. Ja, nei, det var, ja. Så da holdt jeg på det, men jeg overledde, og så sier jeg bare tusen takk til den norske ambassaden, fordi, herregud, hvis jeg ikke hadde vært norsk, så hadde ikke jeg vært i livet nå. Ja, fy fader, ass. Mm. Herregud. Det... Egentlig så burde vi bare avslutte podcasten her, men vi må gjøre en siste ting. Ja, ja. Vi har et siste segment, ja, som er sånn at lytterne sender inn spørsmål. Som, og det er ikke spørsmål sånn, kan du spørre øynene om det? Det er generelle, jeg trenger hjelp med dette her i livet mitt. Å, gøy! Og jeg har så lyst til å være på lørdagsrådet, så dette er nesten litt sånn. Ja, men det her er jo faen meg søndagsrådet. Yes, ok. Fredagsrådet, episoden kommer på fredag, så er fredagsrådet. Jeg vet da faen, nå blir det sikkert saksøkt for at vi gjør det her da. Men vi har noen morsomme spørsmål igjen. Jeg føler liksom at NRK, den, det er jo Rikskanalen, vi eier jo de litt. Å, jeg tar på den her. Ja, jeg betaler jo for NRK på en måte. De kan ikke liksom eie ting de. De kan ikke være sånn gniene. Helt enig. Ok, så vi kjører, vi har 3-4 stykker her. Vi bare kjører alle sammen ned etter igjen. Jeg trenger hjelp! Henrik Mik sier, kan dere få battling på norsk opp og gå igjen? Hva tror du om det? Kan vi det? Ja, det tror jeg absolutt. Ringer Nils Beskils? Fader altså. Fader, jeg synes egentlig riming er sånn skikkelig kult. Jeg tror hvis jeg hadde vært en annen versjon av meg selv, så hadde jeg sikkert hatt en litt sånn... jeg drev å slamme poetry og sånn på et tidspunkt i livet. Åja? Oh, ja. Ok, så da, det er jo kjempeenkelt. Jeg sier bare ja til battling, altså. Det er klart vi ordner. Det ordner vi. Ja. Hva med... Ja, noe av det her går ikke an å ha med... Jodd Heum Larsen sier, burde jeg drikke masse i helgene eller fortsette å nyte en liten eller to hver kveld?
Ingen av delene, mann. Ingen av delene. Altså sånn, du må velge da, men det ingen av de der som måtehold. Så jeg tenker Nei. Heller bare ikke drikke hver helg. Ta deg heller en god fest når du skal ta deg en god fest, og så ikke drikke hver dag, fordi det ikke bra for psyken, huden eller hjernen. Nils, fan, du har, det her går jo så enkelt, for du har jo aldri svært, da tar vi det de tulletingene også. Steinar Kaspari sier, jeg har blitt forvandlet til en hest. Hvordan håndterer jeg det på mest mulig måte? Det da kunstneren, Steinar Kaspari. Jeg sier bare at det helt fantastisk å være en hest, da, fordi du har ganske mange muligheter nå, ikke sant, Steinar, som du ikke ville hatt tidligere. Ja. Nummer en, hvordan smaker gress, liksom? Fordi ja. Jeg tror at gress smaker helt fantastisk for hester. Ja. Og gulerot. Gulerot, altså, ja. Hallo. Det må være sånn bløtkake for oss. Du, ja, du må få noen sånne fantastiske smaksopplevelser, og i tillegg til det, hvor fort kan du løpe? Ja. Fordi vi kan ikke løpe veldig fort, men når du er en hest, å fy fader, det bare å sette deg i gang, og liksom, du kan løpe, nå kan han kan løpe Norge på lang, sånn. Ja. Men da må du jo, han må jo ha folk som rir på seg, sånn, det kjedelig. Men han må jo, jeg så for meg at han var villhest. Villhest, ja. Ja. Ja, det klart han villhest. Ja. Du villhest, Steinar, ikke tenk på det. Siste spørsmålet som runder av denne podcasten er, jeg har lyst til å slutte på videregående skole og satse på å trade krypto på full tid. Hva synes dere jeg bør gjøre? Fuck no. Nei? Nei, ass. Altså for det første så er det sånn, krypto er bare sånn, du kan ikke, det er, nei. Men det er ytterst få som kommer gjennom det krypto nå, og selv de gambler og så mister alle pengene igjen. Ja. Du kan godt slutte på videregående og ja. Gjøre greia det, bare ikke krypto. Ja. Så det er da svaret. Det er fasiten. Du kan slutte på videregående og gjøre hva du vil i hele verden, bare ikke krypto. Beklager. Tusen takk for at du ville være med på podcasten. Bare hyggelig, takk for at du ville ha meg med. Det skulle bare mangle. Vi ses på Morning Beat, så skal jeg være med og danse. Ja, så gøy. Takk for oss, podcasten. Later. Vi klarte det! Ja, bra jobba. Jeg har bare gått gjennom halvparten av spørsmålene. Har du det? Jeg har mange flere spørsmål.